Hvis dere husker fra forrige episode, så var jeg i hovedbygningen til Audi for å diskutere en mulig sponsoravtale. Og som dere ser, så er Marvel veldig irritert på denne dama som sitter i resepsjonen. Så forteller den at denne sponsoravtalen ikke vil gå i boks. Og da tar lett Marvel og gir henne og her og går det. Og han er ikke interessert til å høre noe mer og mer her. Så sponsoravtalen går rett og slett i vasken. Men dere kan bare se på tabellen her, mens jeg skal diskutere noe helt annet. Jeg skal droppe litt og snakke om gameplay i starten. Jeg la ut en video i går, da var mange av dere som kommenterte på den. Og tusen takk for de kommentarene, det har jeg sett veldig stor pris på. Jeg er veldig vant med å få veldig mye som positivt, og videoene dine er veldig bra og alt sånn der. Og det setter jeg selvfølgelig stor pris på også. Men det å få konstruktiv kritikk på videoene, det er kanskje det som driver meg mest. Og mange ganger, jeg fikk veldig mye kommentarer rundt at det var litt urealistisk gameplay. Blant annet, for det meste i Champions League, der vi slår mange av de gode lagene. Og, altså, første reaksjonen min var litt sånn, hva skal jeg gjøre med det for så vidt? Men jeg ser for så vidt hva dere mener, og jeg takker utrolig mye for det her. Og det vil selvfølgelig hjelpe meg videre. Men fortsatt så er jeg litt usikker hva jeg egentlig kan gjøre med det. For jeg så også det var en som var veldig skeptisk til om jeg faktisk spilte på verdensklasse. Og jeg vet ikke om det er så mange flere som faktisk er skeptisk på det, men jeg gjør faktisk det, og jeg vet ikke om mange av dere som følger med på serien der faktisk spiller pro-karriere, og hvis dere har spilt veldig mye av det, så er det ikke så veldig vanskelig egentlig å spille på verdensklasse, for du kjenner etter de fleste knepene hvordan du skal score mål, og det blir veldig sånn, du gjør mye av de samme tingene for å score mål, det kan bli litt kjedelig og alt sånt her, men når du har spilt veldig mye av det, så blir det veldig enkelt, det er ikke så vanskelig, men ja, jeg spiller på verdensklasse, og senere så kan jeg faktisk prøve å ordne et sammenhengende klipp der jeg viser dere at vanskelighetsgraden står på og frem til kampstart, så at dere muligens tror på meg. Jeg har faktisk vurdert å spille på legendarisk, men jeg føler at da blir det kanskje enda mer sånn at jeg gjør de triksene. Og på verdensklasse så kan jeg tillate meg å faktisk gjøre noen ting som gjør episoden litt mer spennende, hvis dere skjønner hva jeg mener. Men i hvert fall, ja, det er det jeg vil si. Selvfølgelig det at vi slår de lagene i Champions League, det er ikke sånn grusende seier, sånn at vi slår for eksempel Real Madrid 5-0. Det er veldig sånn knappe seier, vi er veldig heldige faktisk. Sånn som den kvalik, de to kvalikkampene mot Manchester United, de var veldig sånn, vi gikk akkurat videre. Det var ikke sånn at vi gruset dem. Og for eksempel kampene mot Real Madrid, de var kanskje litt mer urealistisk, men det var ikke sånn at vi gruset dem, eller for så vidt. Og Galatasaray, som vi spilte mot i sist kamp, de er ikke så mye bedre enn Rosenborg, sånn egentlig. Så det at vi slår Galatasaray er ikke så usannsynlig. Men at vi gjør det såpass bra i forhold til hvordan vi gjør det i tippeligaen, synes det kan jeg være veldig enig i hva dere sier. Så uansett, jeg vil bare takke dere som skrev akkurat det der, for det gjør meg litt mer våken på gameplayet, at det kan bli litt sånn, wow, hva var det som skjedde nå, det kommer aldri til å skje i virkeligheten. Men til neste sesong så kommer jeg sannsynligvis gå til et bedre lag, vil jeg anta. Så da vil det jo være mer sannsynlig om vi vinner kampen i Champions League, så. Men uansett, jeg kan sjekke opp den kommentaren nå. Jeg fikk en kommentar fra FIFA-fiskeren Lande, som fortalte at han elsker serien, men at det var litt urealistisk. At han var enig med at det at jeg slår Man U, Real Madrid og Galatasaray. Og det er sånne kommentarer som jeg elsker. Han er veldig saklig, han liker serien, men han er litt sånn usikker på akkurat det med at vi vinner de der kampene. Så
Jeg synes det var veldig artig å se saklige kommentarer at ja, serien her er bra, men det og det og det. Så tusen takk til dere. Nå er jeg faktisk litt usikker på hvordan det har gått dere kampene her, men uansett, vi er nå i denne kampen mot Ålesund, og stillinga står 1-1, og det var en, jeg kan huske at dere var en av de mer intense kampene jeg noen gang har spilt, og det var en kamp som vi kjørte, og vi måtte nesten vinne, og i det 87. minutt så får vi pasningen gjennom. Det var faktisk veldig bra spill, og veldig godt at Marvis satt inn i målet her, og jeg vet ikke hva som skjer her, men gameplayet går på en måte litt i svart. Og jeg er faktisk litt usikker på hva som skjer. Ja, hvis du hører litt etter, så er kampen ferdig. Og ja, jeg vil bare takke for alle kommentarene. Og selvfølgelig, hvis du likte episoden her, så legg deg en like. Og så abonnerer du for å bli en del av Marerør FC. Så snakkes igjen senere. Ha en fin dag videre. Ha det bra.